President, før påske ble det kjent at det var gitt grønt lys for oppstart av en muslimsk grunnskole i Oslo. Arbeiderpartiet, både i Oslo og i Stortinget, er svært skeptisk til dette, delvis fordi miljøet som står bak skolen har prøvd å drive skole før med svært dårlig resultat, men også fordi vi frykter en utvikling hvor flere og flere barn sorteres i ulike skoler etter religiøs bakgrunn. Det skader muligheten for en god integreringspolitikk og en god skolepolitikk. I siste spontantime før påske gikk Erna Solberg og Høyre langt i å forsvare godkjenninga. Like etterpå skriver Høyres kunnskapsminister en SMS til skolebyråden i Oslo, hvor han advarer mot å anke godkjenninga. Der skriver han sitat: «Da gjør du dette til en politisk sak, og du vet at vi ikke kan ta klagen til følge. Det vil kun forlenge en dårlig sak for oss.» Sitat slutt. President, nå skal jeg være den siste til å kritisere bruk av SMS i forvaltninga. Det kan være en effektiv kommunikasjonsform. Men jeg registrerer at Røe Isaksen, som følge av sin forhåndskonklusjon, har erklært seg inhabil i behandlingen av klagen. Mitt spørsmål dreier seg derfor om den siste delen av Røe Isaksens svar. Det vil kun forlenge en dårlig sak for oss. President, jeg er enig i at det er en dårlig sak. Fordi en utvikling hvor ungene sorteres i skole etter religiøs bakgrunn, skaper et dårligere samfunn med mindre inkludering, og det skaper dårligere skoler med mindre mangfold. Det vil være interessant, president, å høre Røe Isaksen utdyp hvorfor også han mener at dette er en dårlig sak. Nå når han er fritatt fra klagebehandlinga av saken, står han jo fritt til å ivareta sin rolle som kunnskapsminister og kan ytre sin mening i en svært viktig politisk sak. Statsråd Torbjørn Røe Isaksen. President, jeg tror for det første så tror jeg ikke jeg skal gå inn i detaljene i en SMS-utveksling som åpenbart var en dårlig vurdering fra min side. Men jeg kan si litt overordnet om privatskoleloven, også de religiøse skolene. For jeg mener at det er et utgangspunkt i dagens lov at man har mulighet til å opprette privatskoler på religiøs grunnlag. Og det å diskriminere da med utgangspunkt i hvilket religiøst grunnlag det er, det gir ikke loven noen åpning for. Og det kan selvfølgelig da heller ikke regjeringen gjøre. Så er det en rekke andre kvalitetskriterier og kriterier som ligger til grunn når man skal vurdere om en privatskole skal få lov til å starte i alle saker. Jeg må også få lov til å returnere spørsmålet, for det er viktig å, eller ikke returnere spørsmålet, men det er verdt å reise, i hvert fall som en problemstilling, at det, med bakgrunn i at den privatskoleloven vi har i dag, er jo den privatskoleloven vi har hatt siden den rød-grønne regjeringen endret Kristin Clemets privatskolelov. Meg bekjent så er det også utgangspunkt i et såkalt privatskoleforlik som skjedde her på Stortinget, hvor opposisjonspartiene, nåværende opposisjonspartiet, rød-grønne regjeringen, gikk sammen med Kristelig Folkeparti om å lage en ny privatskolelov. Den privatskoleloven har det da vært stort flertall for på Stortinget. På Stortinget har det også vært, altså, det har vært flertall for sammen med Kristelig Folkeparti. Det har også da vært et flertall på Stortinget, meg bekjent blant alle partier, om at man ønsker en mulighet til å starte religiøse privatskoler. Man må jo begynne å lure på hva som har skjedd siden Arbeiderpartiet plutselig akkurat nå lurer på om den privatskoleloven de har styrt på i 8 år, som de har da et forpliktende forlik sammen med Kristelig Folkeparti om, at den ikke er god nok. Giske. President, jeg konstaterer at statsråden ikke har brukt muligheten til å utdype hvorfor dette var en dårlig sak. Men jeg konstaterer også at Oslo, på tvers av statsrådens klare råd, har anka saken, byrådet, ledet av Høyre, KrF og Venstre, men også med varm støtte fra et samlet bystyre og Arbeiderpartiet, har klaget godkjenningen inn til regjering. Både fordi at man er bekymret på kvaliteten for skolen, men også fordi at man er bekymret for en forsterket utvikling hvor man sorterer elevene. Og nå har jo regjeringen varslet senest i en prop rett før påske at man skal innføre, sitat, rett til godkjenning for søkere som oppfyller kravene til innhold og kvalitet, med mindre at etter en helhetsvurdering har negative konsekvenser for det offentlige skoletilbudet. Det vil si at man skal utvide muligheten også for ulike religiøse eller etniske skoler. Vi vet at i Drammen snakker man om en tyrkisk skole. Somalske foreldre sender unger til Somalia. Det kan komme ønske om flere og flere skoler av den typen. Og mitt spørsmål til statsråden er, når dette er realiteten, ser han da ikke behov for å stoppe den veien som regjeringen varsler, men utvider rett til å starte privatskoler med statsstøtte, vel å merke? Røe Isaksen. President,
ta det første, eller det første først, og det er at det er, altså jeg mener at vi må som samfunn anerkjenne at det kan være noen integreringsdilemmaer i at man starter religiøse skoler. Og jeg er en sterk tilhenger av at vi skal ha en sterk offentlig skole hvor folk kan møtes og hvor de aller, aller fleste barn i Norge skal gå. Men så har det vært enighet i denne sal, og det har de rødgrønne partiene også vært med på, at det skal være en sikkerhetsventil også i et liberalt demokrati. Og at den sikkerhetsventilen skal innebære at for noen foreldre, for noen miljøer, så skal man ha en mulighet til å opprette en privatskole, og så får man statlig støtte, sånn at ikke man skal få et privatskolesystem hvor lommeboka avgjør, og hvor bare de aller, aller rikeste har råd til å gå på privatskolen, men det skal være for alle. Og så er det en balansegang selvfølgelig, integreringshensyn kontra det andre. Og så er det jo viktig å si også at igjen, dagens privatskolelov gir også en rett til godkjennelse, gir i hvert fall en rett hvis man fyller gitte kriterier. Og den retten foreslår vi å videreføre.